Hallo, hallo, dette her er Snippy, og i dag så er det 17. desember, og vi skal ta og åpne luke nummer 17. I går så klarte endelig noen å vinne, og de fant ut at det var Stirling jeg fikk i pakke. Kanskje så er det noen som klarer å tippe riktig spiller i dag. Da skal vi ta og finne ut nå, for nå er det på tide å åpne dagens luke. Hallo, hallo. Nå skal vi ta og åpne 17. desember-pakken. Skal vi se, der har vi den. 7500 mynter. Kabang. Nå får vi se om vi får en bra spiller i dag også. Da har det vært bra. Og da får vi Costa, ja. Stekelenburg får vi også. Stekelenburg, Ari, Marin og Costa. Det er fire spillere vi får i denne pakken her. Costa, han er en ganske bra brasiliansk spiller. 5-star skills, så det er ganske bra. Hanske får vi, det er bra. Men det er nok Costa som var inn i julekalenderen i dag. Og det blir spennende å se om det er noen som har klart å tippe riktig spiller. Ja, og da har vi tatt og åpnet luke nummer 17, og der fant vi Costa, en brasiliansk spiller, som er veldig bra til å drible. Tusen takk for at du har sett på denne episoden her, og følg med i morgen, så snakkes vi da. Ha det bra!